Hei hei, velkommen til denne Black Friday-videoen, hvor jeg kommer til å gå gjennom tre strategier som vi pleier å bruke på våre kunder for å få maksimalt ut av en Black Friday-Cyber Monday-kampanje. Mitt navn Thomas Moen, jeg jobber i Moen & Co, og jeg tenker at de neste 15-20 minuttene kommer til å bli veldig lærerikt for deg, som trenger å få mer effekt ut av den store høytiden for mange som kommer. Jeg vil også si det at det mange bedrifter som nå naturlig nok også begynner å ønske å boykotte Black Friday, Cyber Monday, og full forståelse for mange av de som ønsker å gjøre det. Men jeg tror likevel at det viktig å være klar over hvordan de andre jobber, og det viktig å være klar over og ha gjort noen tankerefleksjoner på hvordan du da kan få maksimalt ut av den perioden, uten at du på Black Friday og kjører, men at du kanskje kjører en annen type vinkling. Så jeg tror det kan være interessant for både deg som super gira på å kjøre en bra Black Friday-kampanje, og for deg som kanskje usikker på om det passer for deg år eller ikke. Men i dag så altså poenget å gå gjennom tre konkrete strategier som norske bedrifter har lykkes med nå de siste årene, som vil hjelpe deg for maksimalt ut av årets Black Friday. Tanken med presentasjonen her at det en blanding av litt sånn high-level strategi, hva det som funker, hvordan skal du tenke, men også lagt inn detaljer for de som eventuelt skal utføre arbeidet. Så det om du en leder som skal gi beskjed til noen i teamet ditt hvordan du skal jobbe og tenke under Black Friday, eller om det noen som sitter og gjør arbeidet og trenger på en måte en tydeligere brief på hva som skal gjøres, så vil denne videoen funke bra for dere begge. Agendaen her i løpet av de 15-20 neste minuttene altså hva gjør årets Black Friday mer utfordrende enn tidligere? Bør du kjøre en dag, en uke eller flere uker med salg? Tre konkrete strategier som vi bruker, som du kan ta i bruk. Og budsjett, tilbud og annonser. Hva det som fungerer? Hvor mye penger bør du bruke? Hvor mye rabatt bør du ha? Hva slags annonser fungerer bra? Det kommer til å gå gjennom helt til slutt. Ok, så bare for å liksom etablere det. Black Friday, Cyber Monday da en av de desidert største salgsdagene i året. Black Friday da en fredag, ofte så går det seg over hele helga, og Cyber Monday da mandagen etter Black Friday. Og tanken her jo at du skal få mest mulig ut av hver eneste annonsekrone du bruker når du annonserer, og det det som målet mitt med webinaret i dag. Årets Black Friday 25. november, så mark your calendars, det begynner å nærme seg. Det kommer alltid like overraskende på alle, selv om folk har hatt god tid til å forberede seg. Og Black Friday som da en del av fjerde kvartal, og fjerde kvartal både Black Friday, det julekampanjer, det nyttårskampanjer og så videre. Og det som oftest der folk flest henter mest omsetning. Og det da et kvartal som knyttet til de fleste store salg og kampanjer. Det også da at det høy konkurranse, og det vanskelig å nå gjennom støyen, og vi ser at hvert eneste år så stiger da annonseprisene med 20-30% i forhold til forrige periode, altså forrige måned, så øker altså prisen mellom 20-30%. Så det ganske høy konkurranse, og det fører til altså dyre annonser som også viktig å ha med seg her. Og da det viktig at du passer på at du har alt på plass før start. Det derfor jeg lager denne videoen her, for å hjelpe deg til å komme i gang og ligge i forkant. Så det mange som kommer til å prøve annonsene sine live samtidig, så det kommer til å ta lang tid å få annonsene godkjent. Så det lurt å da ha ting lastet opp i annonsadministrasjon, og annonsene godkjent, sånn at ikke plutselig ting blir stoppet og sperret og så videre. Sånn at det egentlig bare slå de av og på når du klar. Denne sjekklisten her, ta gjerne og ta et skjermbilde, eller paus og skriv det ned, men det lurt å liksom tenke på før du da setter i gang, så sjekk at betalings
metoden er på plass, det vil si pass på at det ligger et kort inne, eller at det koblet til PayPal, eller et eller annet, sånn at, det, at Facebook og Snapchat og TikTok, at de kan ta, ta seg betalt. Og de fleste støtter også å ha et reservekort inn. Det har reddet veldig mange, der plutselig så slutter kreditkortet å fungere, for det nådde en eller annen grense, eller et eller annet som skjer. Da det greit å kunne ha et reservekort, så ikke hele kampanjen din plutselig stopper midt under Black Friday. Pass også på at du har en romslig forbruksgrense. Hvis du må ha en forbruksgrense, det trenger du ikke, men det er mange som liker å på en måte ha det stående. Så hvis du må ha en forbruksgrense, så pass på at den er ganske romslig innenfor det budsjettet du trenger. Sjekk at alle ansatte har de tilgangene de trenger. Sjekk at ansatte, tidligere ansatte og folk som ikke trenger tilgang, ikke har tilgang. Jo flere folk som har tilgang, jo større sjans har det til at et eller annet blir stengt, en ting ikke blir godkjent og så videre. Dobbeltsjekk at Facebook Pixel er på plass, og at trackingen fungerer som den skal. Og pass på altså at alle annonser ligger klare og godkjent i posteplanen minst en uke før. Budsjett, det er kanskje det spørsmålet jeg får oftest. Det aller viktigste jeg tenker på her er at du må være komfortabel med det beløpet du kommer til å bruke. Ikke sant? Så det vil si, ikke leap of faith og bruke alle pengene på konto, men sett av en tydelig beløp du er komfortabel med. Budsjettet avhenger selvfølgelig av hvilken avkastning du har på annonsekronene dine, eller ROAS, Return on Ad Spend, avkastning per annonsekrone. Men vi anbefaler at de liksom for å få maksimal effekt, så ser vi at folk går ofte 6-10 gangen av det normale dagsbudsjettet de ville brukt. Igjen, det forutsier at det er lønnsomt, så det handler om kalkylene dine, marginene dine og så videre. Men stort sett for de fleste norske nettbutikker, så hvis du har en avkastning på mer enn 4, så pleier det å være lønnsomt, og da kan du fortsette å øke budsjettet ditt. Det er generelt, og så handler det selvfølgelig om deg individuelt i forhold til dine marginer og hvordan du gjør det. Vi anbefaler minimum 30% rabatt. Ja, dette er store salgsdager, og forbrukerne forventer gode tilbud. Så ofte hvis du har en har mindre enn 30% rabatt, så ser vi at da går de ofte og ser etter andre tilbud andre steder. Hvis det er veldig utfordrende for deg å gi rabatt, og igjen ikke gi bare rabatt på alt uten å ha kontroll på hvor mye penger du tjener. Vi har hatt eksempler i årene som har gått der noen har hatt for høy rabatt og endt opp med tapt penger per salg. Så igjen, vær klar over marginene dine, kalkylene dine. Så har du ikke råd til store rabatter, så prøv å liksom bøndle ting sammen, 2 for 3, kjøpe et produkt for et annet produkt på kjøp og så videre. Men du må ha en scrollstopper og noe som trekker folk inn for at du skal, for at folk er interessert i å handle. Så du må kjøre litt på. Husk også å ha liksom satt av tid til å svare på e-poster, på chat, telefon og så videre, sånn at det er lett til å få hjelp, så tett oppfølging av kunden gjennom hele dagen er også en god ting å tenke på. Du må også ha i bakhodet dette med at Apple har gjort det vanskeligere å spore effekten av et salg. I april 2021 så endret Apple da måten annonseplattformene får tilgang til data og sporing av salg. På iPhones så begynte det å dukke opp at du hadde lyst til å bli sporet. De aller fleste sier nei til det. Det gjør at folk synes dette her er skummelt. Man har mistet mye data. Dette kombinert også med at nettleseren Safari gjør mye av det samme, gjør at det er mye vanskeligere å måle effekten nå enn tidligere. Det har primært 2 konsekvenser. Det ene er da at Facebook og andre sosiale medier, Pinterest, TikTok, Snapchat og så videre, vil få mindre ære for salgene i nettbutikken enn det de fortjener. Og det vil også være vanskeligere, da, fordi man har mindre data, å målrette annonsene med mindre data. Jeg spurte en av mine teamleads på en måte hva slags effekt har vi sett etter denne iOS 14-lanseringen.
Og han sier at vi ser seg mellom 30-50% mindre data. Så det er dramatisk, og da må du være klar over at det da opp til halvparten av sagene blir ikke rapportert til plattformen. Det kan ta 24-48 timer før du ser noe som helst av resultatene i plattformen, og beste måten å måle effekten av dette er via UTM-tagger og Google Analytics. Viktig å ha i bakhodet, plattformen har hele tiden prøvd å stjele æren for de forskjellige salgene, så når du søker på Google etter å sette noe på Instagram, så hvem bør ta æren for dette? Det er veldig vanskelig å se liksom hvor hver annonsekrone kommer fra fremover. Så det du må tenke på er high level her, helheten, altså hvor mye penger har jeg brukt, hvor mye penger har jeg omsatt for, tjener jeg penger, ok, la meg fortsette å gjøre mer av det som fungerer bra, så bruker du annonseplattformene sin data som en indikasjon på hvor du skal bruke annonsekronene dine. Vi har blant annet gjort om hvordan vi rapporterer ting til våre kunder, så nå er hoveddataen vår fra Google Analytics, så det er kun kostnadsbildet som hentes fra plattformen, sånn at det er så lik rapportering som mulig. Men Google Analytics favoriserer for eksempel Google Ads mer enn Facebook Ads og så videre, så det er fortsatt et litt sånn blurry bilde, men det er bare greit å ha en plattform å forholde seg til. Tiltak som du kan fokusere på i forhold til å få mest mulig ut av dette, verifisere domenet ditt på Facebook, prioriter hendelser i annonseadministrasjon, bruk UTM-tagger på alle linker, og ha mer fokus også på e-post og organisk innhold og få de gjensalgene. Dette gjelder på alle plattformer, ikke bare Facebook, men det er greit å ha i bakhodet. Ok, tilbake til Black Friday. Du har tre alternativer til hvor investert du kan være i Black Friday. Og Black Friday er tre faser, altså det er uken før, altså mandag til torsdag, som er fase 1. Fase 2, Black Friday til Cyber Monday, hele den helgen. Og fase 3, som er uken etter, tirsdag til søndag. Og du kan velge en eller flere av de fasene som du ønsker å satse på. Jeg er en stor filmfan, så noen av mine favorittfilmer har jeg på en måte da plukket ut som navn, konsepter på Black Friday-strategiene våre. Det er bare så det skal være lettere for meg å huske når jeg snakker med kundene våre og med teamet vårt. Så første heter The Usual Suspects. En sikker vinner, det er liksom den tryggeste kampanjen man kan kjøre, og får vi en helt fantastisk film. Men fokuset her er å fokusere kun på eksisterende kunder, og varmt publikum, altså de som har vært innom nettbutikken din, engasjert seg på Instagram og så videre de siste 180 dagene. Her er målet en god avkastning, og så avhenger det på en måte omsetningen av størrelsen av publikummet ditt, ikke sant? Altså hvor mange har vært innom, og hvor mange har handlet tidligere. Annonsen kjører kun i fase 2, som er da selve helgen, ikke sant? Og budsjettet er da 6-10 ganger normalt annonsering. Målsetningen på kampanjen blir satt til konvertering. Målgruppen er altså 180 dager nettrafikk, videotrafikk, Instagram-engasjement og Facebook-engasjement. Plasseringen bør bli satt til automatisk. Det er dagsbudsjett, du burde ha 2-4 annonser live, og det er altså fase 2 som er selve helgen. Det er usual suspects. Så har du casino, som er en kontrollert risiko. Her fokuserer du på det varme publikummet som usual suspects, men du bygger på med litt kaldt publikum, men 60% av budsjettet er satt på til varmt. Så det er der du splitter det i forhold til annonsesettet. Målet her er en akseptabel avkastning, men med en høyere omsetning enn du ville fått med å bare kjøre usual suspects. Da kjører de fase 1 og fase 2, så det er uken før og selve helgen. Du bruker ca. 6-10 ganger normal annonsekost. Samme her, målsetning konverteringer, målgruppen er da det varme publikummet som vi snakket om tidligere, pluss et så bredt publikum som mulig, det vil si sender du kvinneklær, så kan alle kvinner i Norge 25 pluss, 35 pluss for eksempel være bra. Poenget er å gjøre det bredt. Plasseringen er automatisk, det er dagsbudsjett, 2-4 annonser live, og perioden er altså fase 1 og 2, som er da uken før og selve helgen. Og så har du Fight Club, let's take them all. Hovedfokus er å hente nye kunder, så 80% av budsjettet ditt går til kaldt publikum,
omsetning er viktigere enn avkastning, da det så lenge du tjener penger, så handler det mer om å få inn mest mulig kunder I denne perioden, så du kan selge til igjen og igjen og igjen I årene som kommer. Annonsene kjører I alle tre fasene. Budsjettet da 10-12 ganger normal annonsespend. Her kjører du en rekke kampanjer, så du har en kampanje for videovisninger, du har en kampanje for page engagement, du har en kampanje for konverteringer, og du kjører da et varmt publikum, bred målgruppe, lookalikes og interesser I forhold til målgrupper, automatiske plasseringer, det dagsbudsjett, 3-6 annonser live, og altså da fase 1, 2 og 3, uken før, selve helgen og uken etter. Uansett strategi, så må du altså ha disse to tingene for å lykkes. Du må ha et godt tilbud som enkelt å forstå. Du bør ha en god rabatt, 30 pluss eller eventuelt god bundle, og du bør ha gode annonser. Eksempler på annonser som fungerer bra for våre kunder tidligere, som har liksom vært sånn vinnere. For Explora her ser du at de har en helt annen design på annonsen enn de pleier. Veldig tydelig call to action, veldig tydelig hva man sparer, Lindas dekor, også bare en veldig, veldig sånn tydelig 80% på over 250 varer, spennende, klikker inn, finner noe du liker, footcare, igjen bare før etterpris produkt med svart bakgrunn, fungerer bra, og Nittingina, her har de da gått for å ha vanlige bilder, men her ser du at teksten skiller seg veldig ut og veldig, veldig tydelig. Poenget her å skille seg ut. Annonseutformingen viktigere enn noen gang, så igjen ta et skjermbilde eller skriv av sjekklist I forhold til annonser som du kan tenke på. Skap en følelse at man må handle nå for ikke å gå glipp av tilbudet. Bruk et design som litt annerledes enn det du pleier. Bruk da ord som ikke gå glipp av dette, fort jeg føler deg for sent, kun I dag, 24 timers tilbud, spar 100 kroner, og så videre og så videre. Spice det med emojis, store bokstaver fungerer bra for sånne scrollstoppers. Så det liksom noe du kan tenke på når du jobber med annonsene. Så hva bør du gjøre? Jo, du bør velge en strategi, altså hvilken av disse ønsker du å gå for. Så lager du et godt tilbud som lett å huske, minst 30% og en enkel kupongkode, Black Friday 50 for eksempel. Gode annonser, så godt produktbilde, tydelig hva tilbudet tekst som viser engasjement, spice det opp med litt emojis, forstå tallene dine, sånn at du ikke taper penger på dette, så ha et godt forhold til marginene dine, forstå avkastningen din, return on ad spend, ha fullmakt til å både øke og senke budsjettet, og ha et levende budsjett basert på reelle resultater som kommer inn, gjør ferdig alt minimum 2 uker før du starter å annonsere, I tillegg til Google og Meta-plattformene så vil jeg anbefale deg å se på både Snapchat, Pinterest og TikTok som veldig spennende kanaler. Hvis du trenger hjelp, så kan du alltid ta kontakt med moon.no/samtale. Vi hjelper små nettbutikker som omsetter for mellom 2 og 50 millioner kroner I året. Da kan vi gjøre annonsering for det, og vi kan gjøre e-postmarkedsføringen for deg. Uansett, lykke til med årets Black Friday. Håper du får akkurat det du ønsker og litt til ut av det. Dette en spennende tid vi går I møte. Ta til deg alle de tingene jeg har sagt til deg, og så snakkes vi plutselig. Ha det fint!